Vi har fått tilbakemelding fra en redaktiv seer her. Hva gjelder saken? Han vil vite hvordan man lager en regel i Outlook som flytter en e-post automatisk til matte. Vi får bare lage et tips på det da. Ok, da setter jeg i gang. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I forrige uke fikk vi inn en melding fra en av våre faste fredagstipsere på Facebook. Og han hadde en forespørsel som jeg tror mange lurer på. Jeg får en del mail typ ordrebekreftelse. Er det mulig å lage en mappe så de mailene kommer rett inn i den og ikke i selve innboksen? Og det han vil, det er å automatisk ta en e-post som kommer inn i innboksen hans og flytte den via en regel inn i en mappe som heter ordre. Vi spurte om vi ikke fikk lov å lage tips av dette. Han svarte ja. Så følg med og se hvordan du kan gjøre det. Her i Outlook har jeg laget en ferdig e-post som vi kan bruke som et eksempel. Som du kan se inneholder emnefeltet ordet ordre, og det skal jeg bruke til å trigge reglene. Men først må du opprette en regel. Det gjør du enkelt ved å finne regler cirka midt på her oppe på menylinjen. Klikk på regler og velg lag regel. Nå får du frem en enkel veiledning som hjelper deg med å lage regelen. Her kan du se at Outlook allerede har laget et smart forslag om å bruke emnefeltet i regelen. Du kan sette opp at alle e-post som inneholder ordet ordre skal inkluderes i regelen. Da gjenstår det bare å velge mappen som e-post med ordre skal flyttes til. Her har jeg allerede laget en mappe i Outlook som heter ordre. Du kan starte med først å huke av flytt elementet til mappe valget her nede, og så klikke deg inn på velg mappe som du finner litt lengre til høyre. Nå gjenstår det bare å velge mappen som du ønsker at e-post med ordre skal flyttes til og trykke OK. Er regelen klar, kan du lagre og aktivere den ved å trykke OK. Som du ser kommer det en bekreftelse på at regelen er klar til bruk og spørsmål om du vil kjøre den. Her kan du godt huke av for å kjøre reglene med en gang, så får du sjekket om den fungerer på test-e-posten vår. Og som du kan se så fungerer det perfekt. Ønsker du å lage en mer avansert regel, kan du velge avanserte alternativer her nede for å lage enda mer spennende automasjon. Filtrer gjerne på avsender eller innhold i teksten og mange andre smarte alternativ. Her er det bare fantasien som setter grenser. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller les bloggen vår. Vi kommer med nye tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.